Fatima Kardas på Sortland videregående. Hvor vanskelig er det å sveise? Nei, øvelse gjør det beste. Det ligger teknikken, egentlig. Det er teknikken? Ja. Er det tar lang tid å få det her til? Nei, det er min tredje forsøk, og jeg synes det gikk veldig bra. Ja. Har du holdt på med det her andre klasse enn på skolen? Nei, det har jeg ikke. Akkurat, så det her er et helt nytt, rent skolefag for deg. Ja. Dere har besøkt på skolen her i dag, og næringslivet, og folk som viser frem nytt fint utstyr, og det er en fin dag. Ja, liksom for oss elevene og sånn, så det er veldig god mulighet for å lære og via andre sveiseapparater da. Ja, er det veldig stor forskjell på dette utstyret i forhold til dere har på skolen? Ja, det er mye bedre kvalitet. Ja, ja. Ja. Da er det mye lettere å svise med de her egentlig enn vi har på skolen. Ja. Så da gleder du deg til å komme ut i arbeidslivet? Ja, ja? Veldig. Ja, for dette vil du satse på. Mm. Godt og greie. Ja. Nå skal vi lykke til. Tusen takk.